Nei, ikke nå. Hvorfor ikke? Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Toyota Auris. Toyota Auris. I dag skal vi råne litt med han sjåføren der borte. Der, ja. Hallo! Jeg vet ikke hvorfor det var så gøy. Vet da. Greit, i dag skal jeg overkjøre for første gang. Hurra! Endelig er jeg gammel nok til at jeg kan begynne å kjøre bil. Jeg skal prøve å ikke krasje. Jeg har kjørt litt lenger opp et sted, men i hvert fall, vi må jo introdusere omgivelsene og bilen. Vi setter i gang og viser frem vår Toyota Auris. Hvilken årsmodell? 2015. Greit, men da kjører vi på og gjør det. Ok, så det første jeg må gjøre er at jeg må sette neutral, ikke sant? Det første jeg må gjøre er at jeg må sette neutral. Ja, du må bare se at den står i det. Ok, ja. Så først sånn, neutral. Ja. Sånn, og så den her ned. Sånn, da er vi i neutral! Woo! Ok, og så er det da å kjøre videre. Er det ikke det? Jo. Er det ikke bare å kjøre da? Bare lurer på hvor humpet. Det blir med kamera. Ja, men konsentrer deg om å kjøre nå. Ja, det er det jeg holder på med. Hva er det som piper nå? Alt. Velkommen til rånetur med Nicolas 2. Å unngå så mange humper som mulig. Så hvordan har dagen deres vært? Skal vi se. Skal vi prøve på det 8-tallet du snakket om da? Nei, ikke nå. Hvorfor ikke? Grunnen av det. Ok, vi er tilbake. Litt tekniske problemer her i Toyotaen. Ok, da prøver vi på å kjøre litt videre. Nå skal vi se om han der som kjører, han skal ikke inn her. Han skal ikke på rånetur med oss. Ser du på at det er veldig humplete, altså? Der er hvordan livet mitt akkurat er nå. Veldig humplete. Så tar vi en liten sving her. Oi, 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 nå detter sikkert kameraet ned igjen. Hvordan føles det, mamma? Stopp. Vær på tur med meg. Tror du kan holde kameraet? Det kan du gjøre. Men da skal jeg prøve på det 8-tallet faktisk. Ja, greit. Men da starter jeg her oppe. Ja. Fordi det er litt enklere her. Da kommer det noen personer gående. Ok, så nå skal vi gjøre et 8-tall. Et 8-tall ser ut som det her. Og nå skal vi prøve å gjøre det på grusen. Bare ikke kjøre ned de. Bare ikke kjøre ned de. Ja, jeg skal kjøre over de som går der, ja. Jeg skal bare passe på at de ikke blir kjørt ned av en ufaren medkjører. Sånn, og så tar vi et ui! For å ikke kjøre ned gjennom han der skal inn her. Da kan vi se på at vi ikke kjører på han. Hva vil jeg si? Trykk på bremsepedalen. Ja, trykk på bremsepedalen. Å ja. Og så PA. Nei. Drive. Ja. Sånn, da forsvinner den, skjønner du. Automatisk? Ja. Ok. Nå skal vi se på veien. Beklager for inconveniencen. Så tenker jeg, hva skal vi gjøre? Det er en siste ting jeg skal gjøre. Ok? Og det er at jeg skal ta... Jeg skal rygge og parkere. Jeg skal ikke det. Nei vel, jeg skal skru av bilen. Ferdig. Okay. Kan jeg bare kjøre bort dit, og så tilbake? Det er noe
så kan vi stoppe her, vet du. Jeg bare gjør en liten sving. Du stopper litt fort. Jeg gjør det. Noen ganger. Men det her er bedre, da. Ja, det okay. Kommer til veldig. Ok, så da tar vi den da i... Nei, det første du gjør, bremsen, har du på. Ja. Dra opp brekket. Ok, sånn. Den her, kan du sette den i... P? Ja. Sånn, og så... Ja. Ja, ja. Greit. Yes. Så. Yes. Wow! Vet du, nå kan du klappe på. Bra. Alright, men da er jeg ferdig med å øvekjøre i dag. Det kan enda komme flere videoer hvor jeg kjører, hvis mutteren tillater det. Ok. Men i hvert fall, hvis du likte denne videoen, og jeg føler deg ganske så snill, så da klikk like-knappen, og så ikke glem å abonner hvis du er ny. Klikk på bjellet så vet du når jeg laster opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra.